Ja, vi noterer påskeafton 2012. Vi er havnet på en tur opp til fjellgården Mån. Og her ser du fjellene opp forbi selve Månafossen. I selve Månafossen så går det klart fram at snøsmeltingen ikke har startet for fullt. Han er i hvert fall ikke på sitt høyeste. Det kan du se enklest på at det er relativt lite vann i Månafossen i dag.